Kjære alle sammen her I Tromsø på Rødbanken, velkommen til ny runde med Filmprat. Mitt navn Karsten Meinik, jeg redaktør for filmtidsskriftet Montage. Og jeg sitter her I dag sammen med den norske filmregissøren Tonje Hessen Schei. Velkommen, Tonje. Tusen takk. Hei. Ja, veldig, veldig hyggelig med en applaus. Vi her I en gammel, nyrestaurert bankbygning I Tromsø. Dette kalles mezzaninen her hvor vi sitter, I velvet. Så det hviler et slags sånt historisk alvor over rommet, men det helt nytt å ha filmprat her da. Og, det du, føles veldig trygt. Ja, det bra. Ja, det bra. Jeg tenkte vi må spole litt tilbake. Jeg sa ikke I introen hva din nye film heter, men du her med I, Human, en film som vises på TIFF, og som tidligere hatt, rett før jul, hadde verdenspremiere på den berømte dokumentarfilmfestivalen IDFA I Nederland. Og vi skal komme inn på veldig mange aspekter ved dette prosjektet. Den har en rik og veldig spennende og alvorlig tematikk. Jeg sa til deg før vi begynte at jeg ble ganske skremt av filmen. Men du var jo her på filmfestivalen I Tromsø for 5 år siden med din forrige kinodokumentar, Drone. Og mange publikummere husker sikkert den. Den gikk jo også sin seiersgang på norske kinoer, festivaler rundt omkring I verden. Og jeg snakket med deg et par ganger I forbindelse med Drone, og husker du allerede snakket da om I, Human? Men så har det tatt 5 år før den har blitt en film vi nå kan gå og se. Så jeg tenkte vi kunne starte der. Altså, når Drone ferdigstilt, og den kommer ut på kinoer, du reiser rundt og snakker om hva den filmen handler om, da du på en måte allerede litt I gang da med I, Human. Hva slags film var det du så for deg at I, Human var den gangen? Det jo en dokumentarfilm om kunstig intelligens. Ja, altså ideen til I, Human kom jo når vi jobbet på Drone. Og da begynte vi jo å se hvordan våpenene ble mer og mer autonom. Og det her var jo I 2014, og det var jo ingen som egentlig snakket om kunstig intelligens. Men når vi begynte å gjøre research på hva det var som egentlig skjedde, så hadde jeg en sånn holy shit moment. For det kunstig intelligens forandrer ikke bare krigføring, men det forandrer livene våre og samfunnet rundt oss og fremtiden. Uten at vi vet helt hva som skjer, og folk har ikke nok informasjon om det som skjer. Og det utrolig viktig I dag at vi stiller de riktige spørsmålene, sånn at vi kan være med og forsikre oss om at det her går riktig vei. Jeg husker jeg tenkte den gangen også at, men kunstig intelligens, det må det jo ha vært laget noe film om. Altså dokumentarfilm, det må jo ha vært det, og noe vi snakker om hele tiden. Men så slo det meg jo at kunstig intelligens forholder jeg meg jo først og fremst til som en fiksjonsfilm-ting. Altså science, men fiction. Tenker selvfølgelig på Skynet I Terminator-filmene, tenker på Spielbergs AI, den filmen. Altså sånn, det veldig mye utforskning av konseptet om kunstig intelligens som har funnet sted I fiksjon. Men så var det jo faktisk ikke gjort noe særlig dokumentarer på den måten du har gjort det nå om dette temaet. Hvordan var det for deg I starten av prosjektet? Var du redd? Dette var det mange andre dokumentarister som jobbet med. Var du liksom, tenkte du noe på det aspektet ved å liksom gå inn I en så stor tematikk da? Også når vi begynte med iHuman, så var det jo nesten ingen som snakket om kunstig intelligens. Og siden da så har vi jo vært på en slags sånn, tsunami som vi har surfet på. I iHuman så følger jo vi noen av de fremste pionerene innenfor AI-revolusjonen. Og etter 5 år med research og har vært jeg vet ikke, på hvor mange tech-konferanser, Så følte jeg liksom etter hvert at vi var en del av en slags tech-orgie, hvor alle sammen fokuserer på de fantastiske mulighetene med den teknologien her, mens så å si ingen tar for seg de store etiske utfordringene som vi ikke har løst enda. Mm. Og der så iHuman egentlig ganske unik. Det masse filmer om kunstig intelligens, men de fleste fokuserer da på mulighetene som ligger I teknologien her. Det et sånt begrep jeg føler man ser en del av I mediene når vi snakker om teknologi. Det sånn teknologioptimisme. At det har jo også vært I forhold til for eksempel internett, hvordan det har inntatt samfunnet vårt, sosiale medier, smarttelefoner, altså mange av disse objektene som en del av hvordan kunstig intelligens kan bli implementert. Da. Altså elbiler, selvkjørende biler, altså alle disse objektene blir jo liksom sendt inn I samfunnet vårt og I samtalene våre med en veldig sånn teknologioptimisme. Det også noe av den diskusjonen du har på en måte forsøkt å se liksom, en annen side av?
Ja, så når vi begynte med, nå må jeg bare sånn først og fremst si at jeg utrolig fascinert av kunstig intelligens. Jeg håper liksom at vi får se mange av de store lovnadene den teknologien her kommer med, da. Og jeg gleder meg særlig til å få en sånn egen personlig assistent, som bare sånn litt smartere enn meg. Men det som ikke folk snakker om, og som folk ikke vet, er jo at kunstig intelligens er allerede overalt. Det er i telefonene våre, det er i datamaskinene våre. Vi er mer og mer avhengig av mer og mer intelligente maskiner som hører det vi sier, og som ser det vi gjør. Og vi lever jo egentlig i et slags matrix, eller det jeg vil kalle en sånn ny algoritmisk verdensorden. Så for meg så handler det her om mest, altså, menneskene og makten bak teknologien, og hvordan det vi allerede styres av det, og hvordan det er også en trussel for demokratiet. Da tar du oss jo egentlig litt da over i en naturlig fase av den samtalen, som går litt mer konkret inn på den faktiske filmen, da. Dere skal jo ha festivalpremiere i Tromsø i kveld. Her i byen er det da enda ikke så mange som har sett filmen, men dere har allerede hatt en del visninger av den, og da jeg så filmen, så må jeg jo både erkjenne at den var en veldig suggererende kinoopplevelse. Så jeg tror jo på en måte det å se den med stort bilde, inntryksfull lyd og liksom virkelig bli drevet inn i det, det tror jeg gir oss en bedre tilgang på all den informasjonen. For den har jo også veldig mye informasjon som kommer frem gjennom forskjellige samtaler du har med disse som du har møtt, da. Og nesten ingen av disse har jeg hørt om eller kjenner jeg til fra før, men de er åpenbart profiler innenfor dette fagfeltet. Oran, hvordan begynte du liksom prosessen med å orientere deg inn mot hvem det er som blir personen i denne historien? Og hvilken rolle liksom du egentlig inntar ved å plassere kameraet sånn som du gjør? For den har jo et sånn voldsomt sånn verdensbilde, føler jeg. Føles ikke som en norsk film, sånn, på den måten. Ja, der var det mange spørsmål i ett, skal vi se. Altså, iHuman er basert på 5 år med grundig research. Og hele teamet egentlig, vi satt oss veldig inn i maskinlæring og hva er det egentlig kunstig intelligens gjør for å kunne være rustet til å ha virkelig de dype, gode samtalene med pionerene innenfor feltet. Og i filmen så følger vi 3 dataingeniører og en data... Hva heter det på norsk? Sier det på engelsk? Computing... ja, psykolog. Altså en psykolog som bruker AI i sin forståelse av mennesket, da. Og det er jo klart, for å liksom kun forstå hva kunstig intelligens gjør, så går vi jo inn i tankesettet til den pionerene her. Men til sammen så har vi jo hatt over 80 intervjuer i filmen med de fremste ekspertene på kunstig intelligens i verden. Så det har vært en veldig, veldig spennende reise. Og samtidig så var det viktig for meg å lage en visuell reise i filmen som også står for seg selv. For det er jo klart at i dag så blir jo hele verden og oss mennesker, vi blir jo analysert og kategorisert og overvåket. Og hva vil det si for verden når du har algoritmer som begynner å styre og manipulere og også kontrollere hva det er vi vet om verden, da? Så vi har et stort spenn i filmen hvor vi ser på informasjonskontroll, det nære samarbeidet mellom tech-gigantene og militæret, og hva det her vil si da, for oss som mennesker i dag. Ja, for det opplevde jeg jo som veldig, veldig... Altså, det er umulig å ikke bli engasjert både. Man begynner jo automatisk å tenke på seg selv og sitt eget liv. Du bevisstgjør, opplever jeg da, oss som ser filmen, blir veldig bevisstgjort på en del elementer som både er... Vi vet veldig godt hvordan vi bruker telefonene våre, eller hvordan vi forholder oss til teknologi, men samtidig så introduserer du oss for noen konsepter som vi kanskje aldri tenker på, men som er like relevante. Og det at du da klarer å skape liksom visuell presentasjon av alt dette, det ble jeg veldig imponert over. Det var ikke et spørsmål, det var mer litt sånn skryt. Ja, tusen takk. For jeg skjønner at ikke det er så lett, og at man skal skape film av noe som er såpass på en måte konseptuelt og filosofisk og teknologisk og informasjonstungt. Det kan ikke ha vært en veldig lett oppgave. Det var utrolig spennende. Nå har jo jeg i løpet av de siste 15 årene i arbeidet mitt som regissør, så har jeg jobbet med forholdet mellom menneske og teknologi. Filmer som Kwan Scotsi,
og Blade Runner står jo som sterke referanser når vi har utarbeidet den visuelle stilen. Og samtidig så er jeg jo, altså jeg elsker jo science fiction, så det å liksom plutselig skje liksom at wow, nå er det bare science fiction, det her er faktisk en del av de virkelige historiene som angår oss personlig. Det her, det her er livet vårt, det er verden vårt, og hvordan verden er vi egentlig vil ha. Så plutselig så følte jeg jo liksom at vi sitter jo faktisk her nå og forteller de virkelige historiene bak serier som Black Mirror, iRobot og Westworld. Da. Og det var jo noe som vi tenkte på når vi laget den filmen der. Det er jo også en veldig underholdende og spennende historie. Det at vi holder på faktisk å utvikle en teknologi som kan bli smartere enn oss. Hva er det vi står overfor? Og det tror jeg det er veldig mange som ikke har tenkt på, som jeg håper vi kan bidra til. Ja, jeg synes det er veldig mye å tenke på rundt denne filmen. Altså, en ting er hva man da gjør som enkeltmenneske, og hvilke samtaler man har etter å sett den som film som dette. Jeg tror den kommer til å nå ganske bredt ut. Nå vet jeg ikke hva dere har for slags distribusjon rundt omkring i resten av verden, men dere skal jo vise den på mange festivaler her i Norge fortsatt, og så har dere kinopremiere i mars. Og da vil jo disse spørsmålene veldig raskt begynne å spre seg, tror jeg, blant oss vanlige da, som ikke har satt så mye inn i det som dere. Men hvilke av de problemstillingene dere har nå tygget på i alle disse årene, føler du at det er de viktigste å få fram? Ja, det er et veldig godt spørsmål. Det er mye som vi har nødt til å ta for oss i dag, for å forsikre oss om at vi kan være med å ha en kontroll over kunstig intelligens, sånn at kunstig intelligens ikke kontrollerer oss. For meg personlig så er det kanskje det at vi lever i en total overvåkning, hvor det er et fåtall selskap som så å si styrer all utviklingen og implementeringen av kunstig intelligens. Så makta bak den teknologien her er noe som vi absolutt må ta alvorlig. Så når dere har prøvd å få da for eksempel Facebook og Google og sånn i tale, hva har vært din erfaring med de selskapene sin vilje eller ønske om å snakke om dette? Så nå kom jo vi ut av dronen, og etter å ha vært opp imot CIA og the US Air Force, så tenkte jeg liksom, yes! Hello Google, here I am. Don't be evil, er det ikke det vi hadde som slagord en gang? Ja, altså jeg var egentlig ganske sikker på at vi skulle få lov til å fortelle historien her fra innsiden av Google og Facebook. Men arrogansen og informasjonskontrollen og makten til tech-gigantene er noe som har virkelig sjokkert meg gjennom den produksjonen her. Og det var såpass altomfattende at vi har vært og filmet i USA, i Kina og i Europa. Og til og med når vi var liksom i en liten landsby i Schweiz, og Google bare var i rommet, så måtte vi sette ned kamera. Så det, og altså makten deres, og alt det de styrer i forhold til informasjonsflyten, men også innblandet i politikk og i militæret og i Kina, det er noe som jeg synes er veldig viktig at folk får vite om, sånn at vi kan begrense makten til, altså hvor mye makt et selskap skal ha. Nå har du Google og Facebook som har mer makt enn hele nasjoner, og som bruker mer penger på AI enn hele nasjoner. Og det er også viktig i dag, når vi hører liksom om alle mulighetene teknologien her har, så er det viktig å se på at det meste av pengene som går inn i AI i dag, går til overvåkning, reklame og informasjonskontroll. Så da er vi liksom, da har vi en jobb å gjøre. Ja, fordi jeg føler også at man blir jo presentert for mange av de enorme mulighetene for hvordan verden kan bli et bedre sted, også med denne teknologien. Og så blir man jo da desto mer deprimert når man skjønner at, eller jeg fikk en veldig sterk følelse at dette kan gå ganske ille. Jeg vet ikke om det er hensikten selvfølgelig med filmen, men bare, det var noe med filmen som gjorde seg inntrykk. Den har veldig sånn sterke formgrep. Musikken og det visuelle blir veldig sånn, man blir veldig dratt inn i det. Og så følte jeg meg nesten litt sånn alene da jeg plutselig var helt alene noen timer etterpå og tenkte på filmen. Jeg vet ikke hvorfor jeg ble så deprimert av det. Jeg tror ikke nødvendigvis det er noe dere har til hensikt. Men jeg ble veldig redd for at dette kan gå skikkelig ille. Du vet jo mer om dette enn noen andre. Hva er du redd? Jeg er ordentlig, ordentlig bekymret. Mest fordi at jeg føler at det er en slags apati
blant folk, og det jo utrolig vanskelig når vi såpass avhengig av telefoner og datamaskiner, og Google på en måte en slags gud. Hva skulle vi gjort uten Google? Men samtidig så har jeg skikkelig tro og masse håp på at vi kan ta grep. Det masse bra som også skjer. Men når jeg skulle lage filmen der, så var det viktig for meg at folk kjenner at det her faktisk angår dem personlig. Mm. Det angår oss personlig, og vi har nødt til å gjøre noe, og da må vi våkne. Og i og med at det såpass lite debatt om de etiske utfordringene med den teknologien her, så har vi laget filmen på en måte her som en slags wake-up call. Og for å skape debatt, for det jo det vi må ha. Nå må vi ha en debatt om hvordan det vi vil at verden skal være. Ja. Altså, jeg vet at du har vist filmen i FN, og da blir jeg også sittende med en sånn følelse av at hvis man skal få... ikke kontroll, men hvem er det som skal da passe på så store selskaper som større enn nasjoner? Altså sånn, er det ikke noe litt sånn, hvem er det man kan, altså kan FN gjøre noe? Hva er din erfaring, for eksempel når du viser den i FN, da, hvem er det som kommer og ser den da, og hva er samtalen etterpå? Altså, den visningen vi hadde i FN var utrolig bra, veldig inspirerende. Da hadde vi folk som jobber med AI-regulering fra hele verden. Vi har invitasjoner til å komme til Kanada, India, Sør-Afrika. Og så interessen såpass stor. Og det også helt klart at folk har vært sulten på en film som tar for seg de etiske utfordringene, for at den kan bruke den som et redskap, for eksempel i sine lands utforming av regelverk. Og det har vært veldig viktig for oss med filmen her, så helt siden utviklingen så har vi jobbet med impact-strategi, og har en fantastisk impact-produsent som har erfaring fra EU-systemet og hvordan de politiske systemene og prosessene fungerer. Så allerede før filmen var ferdig i fjor, så var vi jo i Berlin og i Cannes og hadde paneldebatter med folk fra EU og FN som jobber med å utforme regelverk, og også vicepresidenten i Microsoft. Så vi har også jobbet inn mot tech-industrien, for det er veldig, veldig klart at det er viktig å få med dem. Ja. Og det har nesten vært litt sånn rørende å se interessen vi har fått fra tech-industrien bare her i Norge. Altså, jeg har jo tall på hvor mange tech-konferanser jeg har vært og snakket på. Og der alle sammen kjempeinteressert i å liksom, jobbe videre med oss og med filmen. Og, ja. Så det gir jo masse håp. Ja. Og så har vi også allerede vært litt ute i den kulturelle skolesekken. Og det er jo kanskje noe av det som også har vært veldig spennende. For, for meg når jeg lager film, så er det veldig viktig at jeg treffer det unge publikummet. For det er der det er mest håp. Ja, altså jeg skulle til å spørre om det. Altså undervisningen og bevisstgjøringen hos Greta Thunberg-generasjonen, for å si det på den måten. Ja. Det må jo ha ganske mye å si for hvordan vi forholder oss til dette om 10, 20, 30 år. Absolutt. Men det å se liksom hvordan de greier å henge med i 90 minutter, og de synes det er spennende, og de er engasjert etterpå. Mm. Og spørsmålene vi får der er liksom på nivået som vi gjør, eller ofte høyere enn det vi får i politiske diskusjoner. Mm. Så det gir jo masse håp. Ja. Jeg føler det er også et element av filmen som rett og slett er litt sånn filmfaglig og formmessig, da, som føles litt viktig å også snakke om, fordi mange har nok en sånn oppfatning at dokumentarfilmer kan ofte være veldig sånn temadrevne, eller eventuelt veldig sånn karakterdrevne, og formmessig enten være et litt sånn henge på og flue på veggen, ikke sant? Vi har jo i dokumentarfilmhistorien noen sånne begreper, sånn direct cinema og sånn og sånn, og så har man visse typer andre dokumentarer som er mer sånn TV eller sånn, sånn standard, eller hva skal man si. Og veldig gledelig element for å se denne filmen på kino var jo, og vi har vært litt inne på det, den visuelle, liksom, audiovisuelle slagkraften her. Så jeg må spørre deg bittelitt om to elementer av det. Musikken og kanskje det som vi kan kalle spesialeffekter, for det er noen sånne, en ting er at du har noen fantastiske sånne metropolisaktige skylines som virker som de er liksom fra forskjellige byer, men de fremstår som et sånt urbant megalandskap. Og så er det disse visuelle effektene som jeg føler veldig sånn, godt integrert med hva filmen handler om. Kan du si litt om liksom, når de ideene kom, og hvem det er som har vært med å jobbe med disse tingene? Altså, når vi skulle lage en film om kunstig intelligens, så var jo det en kjempeutfordring. Altså, hvordan er det vi visualiserer en usynlig teknologi?
Og da har vi hatt en fantastisk samarbeidspartner I Rebel Unit med Theodor Groneboom I spissen, som et fantastisk talent. Og han har vært en kreativ hacker siden han har vært 14 år, og alltid pushet datamaskiner til å gjøre ting datamaskiner ikke skulle gjøre i kunstens navn. Og det å jobbe med Theodor og hjernen hans har vært helt, helt fantastisk. Så han har jo bakgrunn fra Gravity og Star Wars og Doctor Strange. Ja. Men det å liksom finne en form hvor man liksom føler faktisk at kunstig intelligens våkner til liv og utvikler seg I vårt bilde, hvor vi programmerer inn våre verdier. Og det på en måte blir våre speil da. Og så må man jo se filmen for å se liksom hvordan det kan gå. Ja. Men det har vært utrolig viktig. Ja, det veldig sånn sterkt element, synes jeg. Ja, jeg veldig fornøyd med VFX-en. Mm. Og også den visuelle stilen I forhold til hvordan det vi fremstiller verden, som nå har blitt quantified, hvor alt liksom matematiske koder og algoritmer. Og det jo viktig, for det jo sånn verden vi lever I I dag. Mm. Musikken også veldig sånn synt og dundrende på en veldig bra måte, synes jeg. Det veldig, veldig glad I bass. Ja, du veldig glad I bass. Ja. Og det det mange kinomaskinister som også, så jeg tror det blir effektivt flere steder når den vises. Jeg selv føler jo at den typen filmmusikk du har I filmen, selvfølgelig også matcher innholdet, men det jo også veldig tøff og fet musikk. Hvem det som har komponert? Du, det Olav Øyehaug og Sølve Huse Amundsen. Og Sølve har også hatt lyddesign som jeg har jobbet veldig, veldig grundig med. Og altså, hele det visuelle uttrykket og lydbildet tar utgangspunkt I organiske lyder. Som da utvikler seg til å bli mer og mer digital og elektronisk. Mm. Men det å bruke maskinlæring og kunstig intelligens som referanse og inspirasjon I den prosessen har vært kjempeviktig. Så ja, med stemmesyntese og ja, det har vært en utrolig spennende prosess også. Hvis det har tatt 5 år, og det kanskje føles som en lang prosess for å få en film ferdig, så virker det på deg, sånn som du snakker om den nå, og I filmen, som om det har vært også veldig kreativt tilfredsstillende å jobbe med. Men jeg kan ikke skjønne noe annet enn at en teknologi som også beveger seg så raskt, det må ha vært vanskelig å vite når det man stopper å filme, eller når det du kan si, nå har vi en film. Kan du si litt om det, og om du har lyst til å forske videre I det I et en film til, eller det noe jeg planer om det? Ja, altså det å lage en film om kunstig intelligens I den perioden her har vært ganske krevende. Og vi har jo brukt mye research og måtte ha tatt mange intervjuer om igjen, fordi på et halvår så har hele liksom, landskapet flyttet på seg utrolig fort. Så det jo noe som vi har brukt mye tid på, å liksom være på toppen av det, samtidig som vi har lagt oss også på et litt sånn filosofisk, tidløst perspektiv. Da. Mm. Men det jo klart, jeg jo veldig fascinert av teknologien, og jeg synes det utrolig spennende, og det liksom å bestemme seg for når man må sette ned kamera, var kanskje noe av det vanskeligste avgjørelsen vi har gjort. Ja. Og det her jo noe vi garantert følger med på. Så om det kommer en oppfølger, det får vi se, men ja. Ja, det har vært veldig, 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 veldig spennende å tenke på filmen I etterkant. Jeg må innrømme at jeg litt usikker på om jeg har lyst til å se den en gang til. Men kanskje hvis det går en liten periode, så, og jeg har noen å ta med meg, så blir det nok å kanskje se den en gang til slutt. Det veldig mange du kan ta med på kino. Ja, jeg skal det, jeg lover det. Barna mine, familien min, moren min, så kan vi alle gå deprimerte ut og... Nei, man blir jo inspirert da, for ja, jeg bare tuller. Ja, men det jo også det som jeg synes har vært veldig sånn herlig med å ha visninger, særlig for ungdommene, men også for tech-bransjen. Liksom. Man blir jo inspirert, for man skjønner liksom, det her noe vi har nødt til å gjøre noe med, og det må vi gjøre noe med nå. Og da føler jeg at vi har gjort jobben vår. Ja. Og du skal gå ut med den bassen her I magen, den skal sitte en stund. Jeg kjenner den faktisk enda. Nei, men nei, jeg mener det selvfølgelig egentlig som en slags... Det jo noe nørt I filmen, fordi jeg føler at det jo ikke alltid man går ut av en film og virkelig merker at innholdet har gjort inntrykk. Kanskje jeg ikke den samme personen, fordi nå tenker jeg annerledes på verden. Og det noe dere utretter med filmen. Jeg håper jo, krysser fingrene for at dette,
denne fortellingen og denne presentasjonen av tematikken kan være med på en form for bevisstgjøring som faktisk vil ha en innvirkning da. Det sikkert målet, det må jo være det. Det er målet, ja. Ja. Gratulerer igjen, Tonje Essenskjei, med denne veldig, veldig spennende filmen, og lykke til med Tromsø-premieren I kveld og den videre lanseringen. Tusen takk. Så snakkes vi igjen neste prosjekt, om det da kunstig intelligens eller noe annet. Det gjør vi. Takk. Takk.